dette kartet? Vi får ofte spørsmål om vi har vikingkart fra vikingtida. Vil gjøre Vargnes til den mektigste byen i Norge. Og da må vi svare at dessverre, det finnes ikke. Selv om kart har vært et viktig plott i mange vikingserier og filmer, så brukte vikingene ikke kart på papir sånn som vi gjør i dag. De brukte noe annet i stedet for. Norrøn kultur hadde en sterk fortellertradisjon, og vikingene de orienterte seg i landskapet ved å fortelle hverandre om ting de hadde sett, og om kjennemerker for å finne veien dit de skulle. Altså en slags mentale kart. Og dem var jo ikke evig. En sånn fortelling fra 800-tallet, det er i dag den eneste navigasjonsfortellingen fra vikingtida som er bevart. Av Hednum av Norge skal sigla Japnan i vestre til Kvarfs av Greinlandtid. Her står det at hvis man seiler rett vestover ut i havet fra Hernar i Norge, utenfor Bergen, skal man holde kursen så langt nord for Shetland at man så vidt ser landet i klarvær, og videre så langt sør for Færøyene at Færøyene stikker halvveis opp fra horisonten. Og hvis du da fortsetter vestover, så vil du etter hvert se sjøfugl og kval, og da kan du styre nordover, for da er du i nærheten av Island. Slik var det vikingene lagret geografikunnskapen sin. Og det var ikke bare dem som gjorde det. Dette var noe som kystbefolkningen i Norge, vanlige fiskere, holdt på med helt opp til moderne tid. Trykte sjøkart som vi bruker i dag, var faktisk ikke en vanlig ting å ha i båten sin før på slutten av 1800-tallet.